Yo lads! Hva skjer? Og tilbake til en helt ny video. Jeg er FØLG, og i dag faktisk skal spille litt Bed Wars. Det er ikke så... You're exposed, bitch! You're exposed! If you got no games, you're exposed, bitch! You're exposed! Hvem du vet, det her er stekker. Du vet, det her er exposed-videoen en gang.